Hei på dere, og velkommen til denne filmen der vi skal vise hvordan du kan bruke videoeditor til å lage dine videofilmer med. Videoeditor er et verktøy som er tilgjengelig i plattformen hos Microsoft Windows. Mine damer og herrer, i denne filmen skal jeg trylle bort min kollega Stine. Er du klar? Ja. Ok, da tar jeg og tar Stine bak dette teppet, og så sier jeg hokus pokus fliokus. Ta-da! Stine er borte! Ja. Når du spiller inn en film, så kan du oppnå forskjellige effekter ved å legge på et filter. Da blir ikke filmen lenger sånn som originalfilmen var. Hjelp! Der åpner seg en portal til en annen dimensjon. Hva gjør vi for noe nå?